8:30 morgun. Hvat myndaløgin? Sannleikin, ella okkur som løgtingi hefur innsett som ein myndaløyga, til dømes ein málsliga myndaløyga. Ekra fitta konir her, som sitter her og møsna. Ja, men det innsett av landen, ja, men tillik. Ter fyrir halda sig til sannleikan. At vi egentlig öll virkjenner sannleikan. Hva er for du sier ordet postkir? Og du sier ikke post, men du sier postkir. Så sier du et kventkins fløythalsår, som bare kan bendast som postkinar. Og til sannleikin. Og det er ikke som trumfar sannleikan. Altså, land er innsett, det er myndløg og land myndløg, mal myndløg, det er året ble brukt, mal myndløg, gjemmer kraft. Det er sannløgjen som myndløgjen. Det er sannløgjen som er myndløgjen, til alle tøyer. Og ikke tråkar sannløgjen av sin rauk. Han rævur. Og vi kjenner til det er bare akkurat dumhet. Men tar sannløgjen er vustur vera sannløgjen, så må all likten luta og bøtja seg, og krupa av sted. Skruja av sted. Det er altså sannløgjen. Frente. Påsken er teg. Nu helt ut at det er for at jeg lette liktene standa. Påsken er teg, sjående. Så det er ikke som øyde påsken er teg. Og her har vi tås om hver påsken nå 2-3 år. Kunne vi ikke få det rett, altså? Påsken er teg. Sier folk utan å huksa. Og det var blastempla. Jeg må alle myndeløyken under landen. Ja, men, jeg leste oss brått om hun. Ja, men, det sette det av malranen og til stålen under landen. Det var sånn at folk snakka. Så tog jeg for kjærst, tog jeg at hadde det myndeløyken under landen. Ja, men, det er kaldsvarslig. Ja. Sannløgjen er myndløgjen. Så utan du hever sannløgjen, så er du ikke myndløgjen der selv. Du er ikke myndløgjen vi ligger. Du er paven og pava kyrkjan og kardinalen her ikke myndløgjen. Du tar seg å være under gode, det er det slett ikke. Paven er ikke innsetter av gode. Guds år innsetter ångastene om vikar og Jesu Kristi sted. Og ta i Guds år tåsar om til at det skal en komme som er antikrist og antimersker, en som er i møte, eller en som er så snilder at han stjeler hans plass, setter seg i hans sted. Det er også en definisjon av anti. Anti er å være i møte, eller at tilrenne der hans plass. Katolikkene sier til, har du til Bergur Debos tunn satans armor verst? Tunn satans armor Bergur Debos Johansen. Skalt øytas være en protestantisk prestor, og for hvert høve du kanst, så valsigna du begge reivara politikarer og pava og katolikkar og ditten datten to. Alt det som er bøgnløs av satan til blastempla to og valsignar av din Facebook-profilet. Men
Hva møter man særlig? Omgått bruker til en Facebook-profil etter rattløya og tala sannleikan og harsta lign og synd. Det gjør du ikke. Således det man blivit populistiskur. Du en populistiskur adler, og en brei profeter. Og til ekvelja hosdøyt, at det som man kunde vanta kommer fra at man vanaligaste presten og i folkekirkene kommer fra tøymon, eller fra en vanne. Det er ikke det hver atler i øyne polje, det finnes nekker ordentlige. Men to erst djupt sortjingalle. Det må jeg sige. Det som man kunde vanta kom fra de aller ringast, det kommer fra tær. Altså, tid som løyta etter en antikristi, vi sødde han ødel, vi så han, og vi så en dodja nu, for 3 døven siden. Eller 2 døven siden. Eller når det var Jaramorgen og skilta. Tar sier han vera vikar Krist, vikar sonar Guds. Og det øyder alla tøyne vikarius, filii, dei, og bøkstavene alla tøyne hava talvire, og pluss at du talvire av bøkstavene og vikarius, filii, dei, så gjør vi til 636. Og her har vi 13 titlar for pavadømme som gjør 636. Pavadømme et dynasti. Her egentlig pavastaulen staulur antikrist. Hver for det sagt en pava sitter i Vatikanen, så hikker du på antikrist. Og Bergus, og han viser samkjensle ved katolikkene som har mist sin pava. Man godgjør at det kunne en annan gauan pava. Tøyn blinde blåste drumpur, Bergur Debes Johansen. Vend om tøyn devel rente, satans armur. Onka viring fyrir der. Og slukken hever man anstikt fyrir at det kommer fra avvitande falsk, men at det kommer fra tøymen som burde vita betre, og som burde steg egentlig øvet om egin. Som ongan stol burde suntas nær. Ikke inn i eia. Ta i stolen og det fagre årene fyrir kaldsvartar lign og fænaskapet. Kjem fra dem som burde vita betre, så stinker det verre enn ekka anna. Så det er det.